har hatt noen bursdager før. Ja, bortsett fra de som du feiret ved en låst dør. Så min første presang er å hjelpe deg I gang og ta en bursdagssang hvis jeg får. Øysi! Elsa, du blitt forkjølet, man tror? Jeg blir ikke forkjølet, for du vet. Litt host gjør meg ingenting uansett. Bare følg troen. Jeg har en plan med overraskelser I dag. Alt lagt opp til å skje slag I slag. Det har vært hardt og hele tiden holde masken. Og både Kristoffer og Svein har vært I vasken. I dag bare dag for deg. Hei, Ersju, alltid tre på rad. Neida, Ersju. Se her, her det skikkelig. Ersju. Oi, jeg har fått gaver, men bekymrer meg for deg. Jeg synes du nå bør gå hjem og ta en bil. Vi kan ikke stoppe, for her kommer det en tid. Nesen din renner som en foss. Glem det, nå skal vi more oss. Mitt råd medisinsk begrunnet. Du syk? Hva med medikament som jeg har oppfunnet? Nei takk, vi tar den. Vi lager I dag en superdag. Vi lager I dag en herlig dag. Vi synger bursdagssang om alle ting du skal få. Ting du skal få. Vi elsker deg også. Og det gjør jeg. Du brenner opp. Hei, vi må ta en pause nå. Det faller helt I fisk. Elsa, du skjønner det du også. Ok. Jeg ikke frisk. Beklager, Anna. Jeg ville bare gi deg en perfekt bursdag. Men jeg ødela det. Igjen. Du har ikke ødelagt noen ting. La oss få deg til sengs. Vent, det står igjen for dronningen å blåse I bursdagsmotorene. Nei.